Programmer som andre har lagt, på grunn av at jeg velger å sende programmet for det om... Altså, jeg har filmet i dag også, altså, men... Fullt ut, som Gustav Rege ville ha sagt. Dette må stoppes nå! Montadito, det er... Feil i gårdagens videoblogg. Få se. Ha en riktig, riktig god fredagskveld i alle fall. If you don't have any art, you're pretty much lost.